Ja, vi skal nå over til de store musikalske klassikere, Gustav Mahler og Wolfgang Amadeus Mozart. Og den sangerinnen vi skal høre vil bli presentert av Audrey Hepburn. Frederica von Stade has won the hearts of millions around the world. Not only as an artist, but as the mother of young children, she shares our concerns for the future. That is why Miss von Stade has come to Oslo. Ja, her fikk en av de store klassikerne i operan Zerlinas arie Pedraica Rino fra Don Juan av Wolfgang Amadeus Mozart. Og det neste nummeret er Gustav Mahlers fra Mahlers fjerde symfoni.
Thank you.
Ja, det var Det himmelske liv fra Mahlers fjerde symfoni med Fredrika von Stade, en av verdens fremste mezzosopraner, 45 år gammel. Hun slo gjennom for 20 år siden da hun debuterte ved Metropolitan Operan som den tredje gutt i tryllefløyten av Mozart. Hun har lagt opera scener og konsertpodier over hele verden for sine føtter. Og Audrey Hepburn